Er det noe bass? Ja, det sikkert og best. Hoden nikker som nikker en bitch. Vi kommer først, du sist. Vi gjør det største, jeg trist. Mye du taper for å bare prøve deg. Tapere taper, men tapere øver seg. Men vi best uansett. Vi best, rett og slett. Bare dans, bare drikk, bare krig, ikke stans. Bare si at du vil bli som de digge damene fra TV. B-A-S-S, digge damer som fikser fest. B-A-S-S, alle andre gjennes fest. Jeg kunne se, jeg vil være med. Bassheadz Tønsberg, mister det. Alle vet at vi visste det. Dere visste hva? At vi dreper det. For vi en gjeng med vinnere. Stop, please, bare hold kjeft. Bassheadz gjør det dritfett. Stop, please, bare hold kjeft. Bassheadz gjør det så lett. Hei, fy faen, det ble svart. Da jeg drakk så mye, at gangen min brak. Fy faen, det ble svart. For du var frekk i kjetten, så nesa de knap. Og gjengen din som en bil uten hjul. Står helt stille og drikker i skjul. Mens gjengen min som en bil uten ratt. Mister kontrollen og drikker meg knap. Action man, just my best, so I can serve you for that.